Hei, det Lysglimt i Alliansen. Gratulerer alle Alliansen-venner. Nå er det offentlig, nå er det vedtatt. Her er loven som nå er vedtatt i Stortinget om at partiene får lov til å hente underskrifter digitalt, elektronisk, online. Alliansen får hente elektroniske underskrifter. Fantastisk! Da stiller vi til stortingsvalget neste år, 2021. Dette får vi til i alle fylker, og fullt trøkk akkurat sånn som det skal være. Alliansen må jo hente underskrifter for å delta i valget. Sånn er det med en del av de partiene som ikke er på Stortinget. Men det var jo vanskelig å hente underskrifter når det er koronarestriksjoner og en meter og alt hva det er. Vi henter fremdeles underskrifter på papir uansett, men nå har vi fått loven på plass, som vi i Alliansen og flere andre, men vi i Alliansen spesielt, har stått på til regjeringen og til departementet, valgdirektoratet, for da å få denne loven gjennom. Og der har vi i all beskjedenhet gjort en veldig god jobb. Når man får gjennom en sånn lov, det er en stor seier for Alliansen og for alle Alliansen-venner. Fantastisk. Nå skal Alliansen jobbe masse med da å legge opp strategi og hvordan vi skal gjøre dette her, og rent praktisk, og hvordan vi skal formidle dette her. Vi skal lage videoer om dette med innhenting av underskrifter elektronisk. Det begynner da 1. oktober, sånn at valgdirektoratet lager nå en ny portal hvor man da kan logge på med BankID og avgi da en underskrift på en valgliste, elektronisk, digitalt. Helt fantastisk. Denne loven her er jo, altså det er denne lille loven her, signeres av kongen, og den må jo vi nesten altså henge opp her og ramme inn. Det er en fantastisk seier for Alliansen å få dette her på plass. Så det er en veldig god nyhet, en veldig glad nyhet. Og det gjør at Alliansen selvfølgelig nå blir enda mer fokusert på det digitale, på online-plattformer, markedsføring, online, spredning, og at alle da er med på den demokratiske dugnaden som det nå blir å samle inn disse underskriftene og nå ut til alle. Og det er bare å takke for all støtte og all hjelp vi får med å dele videoer, dele budskap, like nå ut på sosiale medier, og ikke minst å snakke om Alliansen. Og så da fra 1. oktober så blir det innsamling av digitale underskrifter. Vi jobber med innsamling av fysiske underskrifter. Vi har underskriftsblanketter som vi jobber med hele veien, og det, ja, de har jeg laget mange videoer om ellers, og det arbeidet fortsetter uansett, fordi de elektroniske underskriftene kommer i tillegg til de fysiske underskriftene på papir, så vi kan gjøre begge delene. Men det er klart at de elektroniske gjør at dette her lar seg skalere på en helt annen måte, og da drar vi dette her i land. Så nå er jeg veldig sikker på at dette blir en fantastisk valgkamp 2021, hvor veldig mange viktige ting kommer frem som Alliansen er det riktige partiet for. Ok, Norge først!